Yes, det var en kjedelig film. Jeg likte boka mye bedre. Du er så teit, Simon. Ja, jeg er vel det. Hva er det? Vet ikke, men det kommer mot oss. Kom an. Marci, bli her i bilen. Jeg er snart tilbake. Simon! Du skal ikke ta den på, skal du? Jeg må det, for å beskytte oss. Men da blir det rar igjen. Ta det med ro, jeg har bedre kontroll nå. Det går bra. Snart tilbake. Uff da, nå kom en fysøren. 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 Jeg kaller på isen og snøens krefter. Ismin, blås! Du vil aldri mer skremme en 47 år gammel mann og en 7 år gammel jente. Simon, stopp! Den er frosset. Ikke nå, Gunther. Nå gjør jeg voksen ting. Eller ikke snøen, bygg en snømann. Simon, Simon, er du ok? Ja. Det blir verre, Simon. Hår og nesen er lengre, og du begynte å sveve i lufta. Ja vel, var jeg flygende kul? Hva er det du snakker om? Du skremmer meg. Unnskyld, har jeg sagt noe? Simon, lov meg at du aldri tar den på igjen. Ok, jeg lover.